Og det handler om å melde seg inn i folkeaksjonen Oljefritt Lofoten Vesterålen. Det handler om å støtte klimanettverket, bli med i miljøorganisasjonene, og om å legge årets sommerferie til Kabelvåg og komme på folkefest mot oljeboring 7. august. Sånn at jeg vurderer å dra til Kabelvåg. Ja, det skal du ikke se bort fra. Nei, men altså, bare en sånn liten sluttbetraktning fra min side også. Det er veldig bra at folk som oss, som er opptatt av dette, samles, diskuterer hva som er gode løsninger og hva som ikke er gode løsninger. Men så finnes det en virkelighet her ute som begynner å bli litt skremmende i forhold til at klimaskepsisen er på full frammarsj, også i Norge. Vi merker det godt i det politiske klimaet. Vi merker godt at det partiet som alltid har ment at klimaproblemer er noe tull, og ikke tro på at de er menneskeskapte, nå er veldig på offensiven i forhold til det. De såkalte skandalene som har vært rundt IPCC, det at det har vært mye snø og kaldt i vinter, og så banale ting som det gjør at det er et vanskeligere klima å føre klimadebatter i Norge, og derfor så er det det viktige. Og derfor så vil jeg også følge den der oppfordringen til Ingeborg opplykkeland i forhold til å engasjere seg og faktisk dra til Kabelvåg hvis det er det dere mener er riktig, eller å bidra til den offentlige debatten, være med i disse organisasjonene, fordi at vi trenger det så innmari nå. Marianne, hvor har Stoltenberg vært i forhold til å ta standpunkt mot den enorme bølgen av klimaskepsis? Han har jo knapt gjort, han har jo ikke tatt et veldig tydelig standpunkt offentlig, i motsetning til Gordon Brown eller til Middelband. Er han tydelig nok i det spørsmålet? Altså, man kan godt ønske seg at han skal holde en pressekonferanse eller hva som helst, holdt jeg på å si, for å liksom gi klar beskjed om at han tar klimaproblemet på alvor, for all del. Men Jens Stoltenberg har vært en av de tydeligste på at her har vi et alvorlig problem som vi er nødt til å ta på ramme over. Men i en bølge av legitimitet for denne klimaskepsisen, tre månedene, så har jo han har jo ikke tatt seg så tydelig standpunkt som for eksempel Gordon Brown har gjort, vil du si det? Jeg kan forsikre forandringen om at jeg så meg ikke er om av klimaskepsis, hvis det er det som... Det mener jeg hvordan man motet så signaliserer opp den delen av befolkningen som er en av fem som er klimaskeptikere, da. I mine øyne har han ikke tatt en veldig sånn Nei, altså, jeg tar i for seg det signalet. Hvis man mener at her må man tydeligere på banen fortelle klimaskeptikerne at de tar feil, så er det mulig man må gjøre det. Kanskje har vi ikke tatt det alvorlig nok, den bølgen som har skylt over landet, fordi at det har vært, ikke sant, etter fredspris og hele høsten vi hadde 2006, og liksom denne klimabølgen hvor dette virkelig tok av og toppet alle politiske agendaer. Så har klimaskeptikerne vært så marginalisert da, i den norske debatten, heldigvis, det er helt riktig, at det ikke har vært noe stort tema. Kanskje må vi nå bli tøffere i debatten mot dem, rett og slett, fordi at stemningsbølgen er litt i ferd med å endre seg. Astrup ville si noe. Hva var det vei? Ja, helt til slutt. Ingen kan gjøre alt. Alle kan gjøre litt. Det synes jeg er viktig å huske på. Altså, for et konservativt parti så er vi opptatt av å bygge samfunnet nedenfra, og det handler jo også om hva vi hver enkelt gjør, og hvilke holdninger vi har, og hvordan vi lever våre liv, og hva vi lærer våre barn. Og det synes jeg er et viktig utgangspunkt, og så tror jeg det er viktig å ikke glemme det klassiske miljøet. Dette handler ikke bare om klima, klima handler også om miljø. Og det er også isolerte miljøsaker som er viktige, og som handler om avgjørende ting, altså hvordan vi påvirker det biologiske mangfoldet, hva som kommer inn i næringskjeden vår av giftstoffer, og det handler om hvorfor det er så mange som får kreft og mange andre ting. Og det skal vi også ta med oss, at disse tingene henger sammen. Og gjør vi noe for klima, så gjør vi også i veldig mange tilfeller noe for miljøet, og det er vinn-vinn situasjon. Og så vil jeg si også helt til slutt en oppfordring til Jens, siden det er han det handler om i dag, at jeg er bekymret. Jeg er bekymret fordi vi har ikke klart å få kvotesystemet til å virke sånn som det skulle, i forhold til grønne utviklingsmekanismen.
Vi vet at det er bare 27 øre av hver klimakvotekrone som når frem til de prosjektene vi har tiltenkt. Resten forsvinner i administrasjon og svinn. Vi ligger langt etter i forhold til å nå få godkjent de kvotene som skal til. Og vi skal basere oss mye mer på dette frem til 2030 når vi skal være karbonnøytrale. Samtidig så er jeg veldig redd for at med den tidsskjema regjeringen legger opp til, så vil vi ikke klare å komme i mål på klimaforliket. Ja, det bekymrer meg. Så det er to oppfordringer til han som ikke er her. Det er å gjøre noe både ute i forhold til kvotene, at vi kommer i mål med det, og sette i gang hjemme. Det er ingen grunn til å vente. Alle går og venter på at noe skal skje. Og i forhold til det som er opp med klimaskepsis, den beste måten å motarbeide det på, er jo å vise at han mener alvor i praksis. Okay. Det var veldig interessant å skrive om de første 10 årene av norsk klimapolitikk. Jeg tror ikke det har vært fullt så spennende med de neste som vi har vært oss. Jeg får håpe at de etter der igjen, at det er jo historie her. Det er bra. Da takker vi i hvert fall det.